Fjernkontrollens programvare, såkalt firmware, kan oppdateres for å sikre deg den beste tilgjengelige brukeropplevelsen. Trykk på Altibox-knappen på fjernkontrollen. Bla deg bortover med pilknappene til du kommer til innstillinger og trykk OK. Gå til fjernkontroll, trykk OK og marker oppdater fjernkontrollprogramvare. Trykk deretter OK og programvaren oppdateres. Trykk på tilbake-knappen for å komme ut av menyen og deretter TV-knappen for å avslutte og vende tilbake til direkte TV igjen.